påpeg, stemmer helt, helt inn. I kapittel 8 er det da materialstyring og pakking, så er det sentrale. Det er i figur 8.2, som vi snart kommer inn på, en fokus mellom sammenhengen på skade og pakkeløsning. Slik at når de ulike nye pakkematerialene kommer, så er det for å redusere omfanget av skade. Og det er derfor for disse her bobleplastikken og plastikken og disse her popcorn opplegg for å få det til. Men samtidig må jeg huske på at det han har fått med plastikk og bobleplastikk og hva det måtte være, er jo at du har fått en lettere transport der som det sluttproduktet skal transporteres ut. Og lettere betyr sannsynligvis billigere. Eller når du har god innpakning, så trenger ikke du ha den dyre transporten. Så du bruker heller pengene på å sikre produkter, og så kan transporten ikke være så viktig med dyr transport. Og så er det sammenheng med automatisering, og pakkesystemet skal komme litt av denne. Men poenget er da at du utnytter strekkodingen fullt ut. Så det betyr rett og slett at du bruker samlet informasjon gjennom et strekkoding og unngår manuelle kostnader. Så er det et poeng for Gud at mer og mer av det du bruker som innpakking er naturlige komponenter. Altså det er ikke produserte komponenter, men det er naturlige komponenter. Så du kan rett og slett gå tilbake til naturen, bruke stommatet, eller i alle fall utenom å skape problem for miljøet. Når det gjelder produktinntapakking, så kan det være ulike typer pakking. Som vi var inne på i starten, kassa er nå plastikk, antall eininger du pakker inn er færre enn en stor kasse, men det egner seg likevel for å følge opp for eksempel en palle. Men det betyr at du trenger ikke manuell innsats for å pakke. Og hvis du lurer på hva løsningen fungerer, så kan du ta deg en sommerdag inn i Norddalen, og så ser du på hvordan bønder pakker inn sitt gras. I gamle dager så heier vi det inn i en silo og plasserte det der. Forholdsvis manuelt krevende jobb å gjøre. Nå letter det ligge på bakken, samler opp i en rull, og plastikken pakker det. Det er kun en person som gjør hele jobben. Og det er mye enklere å organisere, for du trenger heller ikke hente inn noen som skal hjelpe deg. At du har traktoren der, du har plastikken der, du har pakkemaskinen der, og det er bare å sette i gang. Grunnen til at du bruker plastikk er jo kort og godt for at det er tett. Og det som er poenget med gras som skal brukes som fôr, er at det er pakket sånn at det er tett. Og jeg er sikker på at ingen av dere har jobbet i en silo fra 70-80-tallet. Men poenget der var jo at når du var ferdig med å få graset på plass i siloen, så måtte du sørge for at det ble tett, slik at ikke graset rotna, men bare ble konservert. Og det er derfor du bruker plastikk. For det blir ikke tilført oksygen, og derfor så starter det en forrotningsprosess. Når det gjelder pakkematerialet på brusflaske i typen 1,5 liter, så er det jo ikke det for at det er fare for at det har råttet eller noe sånt, men det betyr at flasken er kompakt mot en annen, det er ingen bevegelse i det, og det teker ikke noe ekstra rom under transporten. Men det betyr at det å pakke det inn spiller en rolle for måten du selger produkter på. Brus i kassa kan du plukke en og en. Når det gjelder sånne innpakker, så kan du selvsagt gjøre det en og en. Det gjør i alle fall jeg med mjølpåsene jeg handler. Men du kan også velge å ta hele pakken. Så det er en måte å selge produkter på, og du kan prise det sånn at kunden tar med seg hele i stedet for en og en. Strekkokene har vært inne på, miljøaspekter har vært inne på. Kanskje det viktigste er at
i og med at produkten må fraktes lengre, så betyr det at det koster mer å frakte. Og det betyr at de pakkeløsningene du skal velge, vil være sånn at du utnykker volymet i transportregningen fullt ut. Vi skal komme litt attende til pakkesystem og effekter på tvers før vi avslutter. RFID, som betyr altså Radio Frequency Identification, så betyr at du kan følge det. For det er en kode som kan registreres ved hjelp av et system, og det er vanligvis satellittbasert. Men det vi da snakker om når det gjelder materialhåndtering i dag, når det er pakket inn, så kan du bruke tre, du kan bruke metall, du kan bruke papp, kartong, du kan bruke plastikk, så kommer det syntetiske materialet, så kommer det skum. Altså ikke flytende skum, men skumlignende. Også det som heter boblemateriale. Jeg synes det ser mer ut som et chipsflak, mens Gordon kaller det popcorn. Men det har jo ulike former da. Så det er skumløsninger. Det er jo rett og slett som følger mellomrommet mødleri, så gjør at ting ligger i ro under transporten og dermed ikke støyter mot og oppstår skade. Boblemateriale er jo rett og slett det som kan, egentlig kan knuses, og det betyr at boblene hindrer de å bli utsett for støyt som er skadende. Hva for det med skiftet? Så er svaret veldig enkelt. Det er lettere. Det er lettere å flakte luft som pakker inn dette her, og den luften er å pakke inn i plastikk og sikre det. Så luft innpakket i plastikk har den egenskapen at det tar vare produktet på den billigste og mest effektive måten. Så kan man si miljøaspekter. Jo, du kan resirkulere plast, så det er nok et miljøaspekt i dag. Ja, du resirkulerer ikke så bare metall og tre og sånt, men du sikrer ikke produktet som kan bli utsett for støyt på samme måte som du gjør med for eksempel boblemateriale i plast. Og så er det noen trender innen pakking. Lågere kostnader, det ligger under i alt det som går der å diskutere. Produktet skal være tilgjengelig og synlig. Det handler for en annen type pakking. Men den viktigste grunnen er selvsagt at du skal sikre at produktet tåler transporten. At det kommer fram som det produktet det er pakket inn som. Og ikke som noe annet. Og som jeg sier da, de søker etter mer og mer naturlig produkt, slik at du kan ta miljøomsyn. En del av dette her skal resirkuleres. Og både papp, kartong, metall, tre og plastikk kan resirkuleres. Så mer og mer av det vi bruker er tenkt at det enten skal brukes om igjen, eller brukes på en ny måte, men ikke kastes. Så mer og mer er fokus på at produktet er pakket på en måte slik at du kan utnytte innpakningen en gang til ved å resirkulere den. Ikke redistribuere den, men resirkulere den. Men det betyr jo at du kan bruke rett og slett automatiske ordninger. Jeg tror at hvis jeg har fått en dag på meg, så skulle jeg klart å pakke det inn i plastikk nesten like godt som de gjør med maskinell innpakning. Det ville bli steiket dyrt. Jeg skjønner godt at ingen har ringt og spurt om vil du gjøre det. Så selve pakkeutformingen og sikringen er det essensielle. Og da finnes det selvsagt en trade-off mellom automatisering og pakking og mekanisering. Du sparer manuell innsats, du sparer lønn, du sikrer produktet, du får en mer effektiv måte å gjøre på, ting går raskere, og på den måten så velger du automatisering. Det er lettere å kontrollere, redusere skadene. I enkelte tilfeller vil det likevel manuelt. For at det er enklere, det koster mindre, for
For det skal raskt tilpasses. Du har ikke tid til å gå gjennom en prosess. Og det betyr at når det er enkle oppgaver som skal gjøres en gang og fort, så vil det fremdeles være sånn at det er manuell innsats. Men grunnen til at man maser litt om pakking er kort og godt at det er sannsynligvis mer og mer sentralt i logistikken, ja. Som gjør at det som kommer fram er det som er produsert i på produksjonsegningen. Det er ikke noen endring i det. Det har vært utsett for støyt og konfrielle, men det har ingen skade av å bli utsett for det. For det er sikret på den innpakningsmåten så gjør at det tåler det. Og derfor skal jeg si at det ikke bare logistikk, ja, men selve materialhanteringen blir mye enklere når du gjør det sånn. Da begynner man nærme oss slutten. Det du kan si da om pensum videre, er at vi bruker en forelesning på de to neste kapitlene, eller at det blir de to neste kapitlet blir de to neste forelesningsdagen, og da er vi ferdig med hovedpoenget i boken. Da er vi kommet gjennom modellen, og vi kan avslutte den andre forelesningen om 14 dager, der vi skal vi kalle det konsolidere modellen. Ja, la oss gjøre det. Da kan jeg tenke meg at vi får ta inn litt stoff om den som vi kan kalle katastrofelogistikk eller nødhjelpslogistikk eller den type logistikk som du må ha når det skjer for eksempel en utbrott av Ebola i Afrika, et jordskjelv på Haiti, en tsunami som rammer ikke Thailand så mye som Indonesia. De fleste som omkom under tsunamien så vidt jeg vet omkom på Indonesia, en av de indonesiske øyene. Og hvis du har vært i Indonesia, så skjønner du godt, for de er små, altså de er låge. Og det betyr at når det kommer 4-5 meters bølge, så flymer det over store landområder. Vi skal ikke snakke om håndteringen av Fukuyama, eller det atomkraftverket som er rammet av tsunami i Japan. For Japan håndterer det selv. Så du kan si at det vi snakker om er den type katastrofer som er så store at landet selv ikke kan håndtere det. Vi kommer til å bruke litt tid på å kikke på Rwanda. Og da kan ikke vi unngå å snakke om Jugoslavia. Rest Jugoslavia, som heter den gangen. Det betyr altså at han visste at det var en katastrofe som kunne oppstå. For å hindre katastrofen så mobiliserer han FN. Og katastrofe- og nødhjelpslogistikk bør ha en overnasjonal koordinering når de er store. Og da taler for at FN-systemet bør inn. Det som er vanlig med FN-systemet er at det har gått inn bare i krigs- og krisesammenhenger. I etterkant så var det vel sånn at det var nederlandske FN-tropper både i Rwanda og i Jugoslavia, rest-Jugoslavia, når krigen pågikk på fullt. Grunnen til at det ble et problem var at det ble ikke oppfattet som en krig. Men det som skjer er faktisk en nedslakting av veldig mange i Rwanda og urimelig mange i blant annet Srebrenica, der FN-styrkene står der men ikke gjør noe, kanskje for ikke mandat her, og det er for at den type konflikter fører til situasjoner der det er vanskelig å få justert underveks. Det er ikke for i etterkant det går opp for folk hvor omfattende denne her krisen skal bli. Haiti, 5 år senere, er fremdeles ikke fungerende samfunn. Det største problemet med katastrofe- og nødhjelpslogistikk er jo stort sett at samfunnssystemet rundt har brutt helt sammen. Så vi skal bruke litt tid på det. Men jeg har fått en første forvarsel som kommer om 3 uker, for da snakker vi om det. Jeg skal legge ut pensum i løpet av neste, i alle fall
før slutten av februar, der du kan lese. Vi har brukt en par engelske lærebøker, en av Waters, og så er det, tror jeg, Taylor som har en case-samling. Jeg tror, selv om case-samlingen er egentlig utdatert, så er den beskrivelsen av katastrofen i Rwanda veldig bra i Taylor. For den gir oss noen sånne pekepinner av hva bør være sentralt når du skal håndtere en internasjonal krise i et samfunn som ikke fungerer, og det er det ingen kontroll eller etater som tenker vare på sikkerheten til det som skal inn i området og hjelpe til. Så da er egentlig forelesningen over. Men vi må si litt om ekskursjon, som blir mot midten av mars. Slik at vi satser på en gang fra 10. mars utover. Så håper vi alle til å delta, men sier at det går an for enkelte å lage sin egen prosjektrapport. Men de som skal delta, skal lage en sånn prosjektrapport. Men for å være sikker på at vi vet hvor mange som blir med, så vil jeg i løpet av forhåpentligvis 14 dager få beskjed hos dere hvem som kan være med. Jeg satser på at flest mulig er med, og har tatt høyde for at vi kan være opp mot 15 deltakere. Det betyr at vi kan dele vi kan i gruppe på 3-4 som lager en sammenstilling av bedriften for forhånd, bestemmer hva for en del spørsmål de har tenkt å stille til dem, og så får de ansvar å følge opp bedriften når vi er der på den presentasjonen de gir oss den dagen. Så det skal skje i løpet av en dag, så blir det ikke lang tid på hver, men halvannen time har sett for meg vi kan sette på hver. På en halvannen time kan du stille en del spørsmål. På grunnlag av det spørsmålet de har laget til, og det som de får ut av informasjon på selve ekskursjonen, så skal de lage en sluttrapport. Det er gruppearbeidet, og det gruppearbeidet må de ha levert inn for å få godkjent oppmelding og få evaluering av kurset. Så det er den 30%. En del av rapporten skal da være basert på de spørsmålene de har rettet mot bedriften. Og i rapporten skal vi da få den tilbakemeldingen de får når de spør. Hvis bedriften ikke svarer på det, så må de skrive det. Og da vet jeg litt mer om pensum, om forelesningsserien, de 2-3 neste forelesningene. De vet at det skal være en ekskursjon. De vet at jeg skal bruke en ekskursjon til å skrive en rapport. Og da helt stemmer nesten helt inn. Jeg skal høre etterpå om det er høyre stemmer. Men det kan være greit å lese på munnen da, hvis vi ikke skjønner det. Men la oss tro at det har gått godt. I alle fall, uansett. Lykke til med avspillingen. Og da var dagens forelesning slutt.